Hei, jeg heter Rune. Jeg er kiropraktor her på GPS Helse. Og jeg heter Mats, og jeg driver med løping. Han er litt ydmyk, så han er også en av Norges største talenter. Og i sammenheng med det så har vi valgt å lage noen tips og triks tilknyttet løping, og gjerne for folk som har lyst til å begynne å løpe. Og i den første episoden så tar vi og ser litt på god løpeteknikk. Ok, første tipset er at det er ikke en one size fits all. Alle har sin unike og naturlige stil, så det handler om å finne den først. Men det som er viktig er å være avslappet og ikke stresset. Selvsagt så er det enkelte løpeteknikker som har varianter som kanskje er optimalt å justeres på. Men til å begynne med, bare finn en naturlig avslappende løpeteknikk som passer for deg, og kjør med den.